Hei, nå skal jeg vise hvordan du kan bruke meg og mitt i websøket på Micromark. Når du er logget inn, er navnet ditt synlig øverst i høyre hjørne. Ved å klikke på navnet ditt, så kommer du til mine data. Her ser du hvilke persondata som skolen har registrert på deg. Du kan se innstillinger. Det er et valg på hvordan du vil få meldinger fra biblioteket. Men husk at hvis du fjerner hakene på noen av disse, så er du ikke fritatt fra ansvar om du ikke følger opp lånene dine. På status kan du se hvor mange lån du har, om du har noen forfalte lån, om du har noen reserveringer, og om du har noen erstatningskrav. På meldingen fra biblioteket vil det ligge beskjeder som bibliotekaren har skrevet inn i Micromark til deg. På mine lån får du en oversikt over lånene du har ved skolebiblioteket. Du kan sortere lista etter tittel, forfatter og forfallsdato. Jeg vil se om jeg har noen lån som forfaller snart, og sortere lista etter forfallsdato. Da ser jeg at Tante Ulrikkes vei den forfaller veldig snart, og jeg vil derfor fornye det lånet. Jeg klikker derfor på knappen hvor det står «Forny». Da kommer det opp en melding om at lånet er fornyet til 7. januar neste år. Jeg kan også se på lista mi at jeg har et erstatningskrav, og jeg vil derfor klikke på «Min konto» for å se hva det er. Og her får jeg en oversikt over erstatningskravene som er skrevet ut på min låner. På listen over reserveringer ser jeg reservasjoner som jeg har. Her kan jeg se at jeg har en reservasjon som kan hentes, og så har jeg to andre reservasjoner hvor jeg står i kø. Dette var meg og mitt i websøket hos Micromark. Lykke til i bruken!